Silje Stelander. Hei Andreas. NPC judge. Oh yes. Du offisielt nå... Ja, du NPC judge. Ja. Og kan dømme amatørkonkurranse. Ja, regionale. Ja. Og målet selvfølgelig å bli pro judge. Selvfølgelig. Ja. Så håper det da. Vi sendte mail til Tallymanian og spurte om jeg kunne bli proffdømmer nå som jeg ble regional. Han bare, ok, bare chill litt grann. Ja. Så dømmer i hvert fall et år eller to da, før jeg får lov å bli proff. Og du var i London nå for noen helger siden og dømte der? Ja, eller i Nottingham. Ja, Nottingham var det. Ja, du var i UK i hvert fall. Ja. Var det gøy? Veldig gøy. Kjempegøy. Ja, det tror jeg på. Det jo høyt nivå. Mange av de faktisk som har vært her i dag var jo i London, nei, Nottingham. Ja, det var såpass. Ja. Det jeg har lyst til å spørre litt om, det er jo litt annerledes dømming på enkelte ting i NPC i forhold til IFBB. Ja. Om vi bare kan gå igjennom de tingene der, som de store i de forskjellige klassene som du... Ja, altså som Classic og Bygging så det stort sett likt. Det litt annen posering, litt sånn annen lettspredd og litt sånne ting med beinplassering og litt sånn, men stort sett det samme. Bikinien veldig ulik. I FBB så ser man jo veldig etter den X-en, ikke sant? Mm. Du har den poseringen hvor du liksom skal vise stor brei lats, ikke sant? Eller relativt brei lats. Du skal vise en X rett og slett, mens i NPC så det jo litt mer den timeglassfiguren da. Ja. Litt fokus på andre ting. Veldig fokus på baksidelår og rumpe kontra i FBB. Ja. De tar den bikini-walken, ikke sant? Hvor det viktig at rumpa ikke detter ned når det går og litt sånne ting som kanskje ikke har vært vektlagt så mye i FBB da, kontra NPC. Ok. Samme i Velnes egentlig. Bare med selvfølgelig tyngde bein og rumpa. Sånn hardhetsmessig, det omtrent likt som i FBB, eller? At bikini skal liksom være softer enn wellness, wellness skal være litt softer enn figure. Ja, ja, ja. Det det samme der liksom. Det samme der, men jeg har inntrykk av at de vil ha en litt softere look i NPC enn i FBB da. Ja, ikke sant. Så er det en som litt for hard eller litt for soft, så går man for hun som litt for soft i både wellness og bikini egentlig. Ja. Mens i FBB så har jeg hatt litt inntrykk av at man går for hun harde da. Så, ja, jeg skjønner. Ja. Vi så just da Women's Fysik. Jeg, Heidi og Malene ble veldig overrasket at ikke Jannicke vant den. Skal være helt ærlig, så ble jeg også det. Du ble også det? Ja, jeg gjorde det. Hun kunne jo kanskje vært i litt bedre form. Ja. Hatt litt mer kontroll på magen og litt sånne ting. Mm. Men hun helt klart den eneste i den line-upen som passer kategorien. Ja, ikke sant. Helt ærlig. Det var det vi mente også. Ingen av de andre klær kategorien i det hele tatt. Resten er figure-jenter. Nettopp. Mm. Men kan det skje på samme måte som vi så skjedde, som har skjedd i FBB, at hun ble, i denne linen så ble hun for stor? Kan det være grunnen til at hun fikk en tredjeplass? Jeg tror det går på form, rett og slett. Det var formen? Jeg tror det var formen, ja. Men hun som vant var ikke noe bedre form, hun? Hun var litt slapp i rumpa, men hun var generelt i bedre form, det var hun. Ja, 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 forfra kanskje. Ja, ja, forfra. Men vanskelig line-up. Jeg synes det egentlig synd på dommerne i denne line-upen der. Det var veldig vanskelig. Ja. Så, men jeg tror det hadde vært en no-brainer hvis Jannicke hadde kommet inn i knallform, hatt kontroll på magen. Ja. Jeg vet ikke om hun spiste noe, jeg vet ikke, før hun gikk på eller et eller annet som gjorde at hun var vanskelig å liksom kontrollere magen. Men ja. Hun var desidert best i denne line-upen, synes jeg. Ja. Ja. Ja, for det blir litt feil at for nå hun da som vant klassen, som egentlig er en figure, liten figure-jente. Ja, ganske liten. Ja. Hun som kommer i figure etterpå og garantert tar proffkortet. Ikke sant. Hun er jo tre ganger så stor. Ja, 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 ja. Men det blir litt feil at hun skal vinne proffkort, liksom. Ja, ok. Det er jo det som er problemet med en pro qualifier. Det er jo at er det proffkort i hver kategori, så kan du ikke bare fjerne det, ikke sant? Men det skulle jo vært at man kunne gjort det, men reglene er satt, så det er liksom ikke så mye fjort med det. Det var bedre før i tiden man måtte søke om det. Ja. Ja. Hva synes du om selve konkurransen her da? Jeg elsker å være her. Det er så gøy. Jeg prøvde dem til her på våren. Ja, stemmer det. Mm. Så det var veldig sånn kult møte med NPC når jeg prøvde dem til her. Herregud, alt sånn her. Så nei, det er sinnssykt kult. Det er så høyt nivå. Det er jo som å være på et proffstevne. Det er helt vilt. Ja, det er det. Ja. Og du er jo bokstavlig talt oppvokst på proffstevne. Jeg er jo det. Herregud, jeg... Du var ikke gamle jente første gang du var med faren din på proffstevne. Nei. Og satt på fanget til Coleman og... Ja, ja, ja. Herregud, den lukta av spraytan. Ah, det er så barndomsminner at det er helt godt. Ja, ikke sant. Dra meg rett tilbake til liksom, ja, de store storingene som stod backstage. Ja, ja. Ja, du har vel møtt de fleste av de ordentlig kjente? Ja, har egentlig fra dem, det. Fra dem eran i hvert fall? Ja, ja. Ja, her var sånne bilder hjemme som jeg synes er så gøy, som jeg har tatt vare på nå. Da står det sånn her, til Silje fra Lee Priest, og ja. Til Silje fra dritgøy å ta vare på. Så få de et album eller noe, tror jeg. Mm. Jeg intervjuet han med Mikkel Johansson fra Gjesp tidligere i dag. Ja, fantastisk.
fantastisk fyr. Ja. Han er helt, og han gjør så mye bra. For ja, det er helt sinnssykt. Ja. Men som jeg sa til han, at det å være på dette stevnet som et fan av sporten da. Ja. Som hjemme når du sitter en hel dag og ser på NM, til slutt så blir du bare, åh, du bare gleder deg at den skal bli ferdig, ikke sant? Ja, ja. Her vil du ha mer. Her vil du bare ha mer. Ja, ja. Det er så sinnssykt. Det er selvfølgelig, det er ikke alle som er kjempegode her, men det er, nei, da, selvfølgelig. Det er jo, overlag så er det veldig høyt nivå. Selvfølgelig, det er jo en amatørkonkurranse uansett, men ja, det er mye, det kan ikke sammenlignes med de konkurransene vi har i Norge, for å være helt ærlig. Så er det mye bra, og ja, hele arrangementet er bare helt rått. Ja, og så bare følelsen når liksom, han får tak i liksom James Hollingshead som driver og går rundt i publikum. Det er høy musikk, og det er liksom og sånn tåkebelagt og lys, og alle står og klapper. Og det er bare så, åh, det er så deilig stemning. Det er stemning, det er ordentlig show. Ja, det er skikkelig, skikkelig show. Ja. Så nei, mer av det. Når tror du kommer dømme din første pro-show da? Må man ha ansiennitet, eller hvordan funker det? Må du gjøre x antall amatørkonkurranser først, eller? Jeg er litt usikker. Det var som han Tyler Mannion skrev på mail, at jeg måtte chille litt, og han sa i hvert fall dømme et år med regionaler, ja, før jeg prøvedømmer for proff, da. Ja. Men de som jeg dømmer med, de er jo proffe hele gjengen, så ja, jeg håper jeg får det til snart, ja. Målet er å bli proffdømmer før jeg er 30, og nå er jeg 27, så jeg må få det til da, før jeg er 30. Ikke sant. Mm. Og sen da selvfølgelig dømme Olympia, det må jo være den ultimate drømmen. Det er drømmen av alle drømmene, holdt jeg på å si. Ja. Det er absolutt det jeg har lyst til, så vi må prøve på det en gang. Ja. Mm. Masse lykke til, Silje. Jeg tusen håper takk, du når dine drømmer med å bli proffdommer, og ikke minst få dømme Olympia en gang i hvert fall. Ja, tusen takk, Andreas. Setter veldig stor pris på det. Vi snakkes! Vi gjør det!